Du er rett og slett ansatt ved Meteorologisk institutt. Jeg leder en avdeling med klimatjenester der, så vi prøver å få den informasjonen vi har tilgjengelig for folk flest, og ikke minst kommuner som skal gjøre en svært viktig jobb i årene som kommer med å tilpasse de kommunene våre og sørge for at vi har et robust samfunn å bo i. Ja, og det tenker jeg er veldig viktig, for i år er det kommunevalg. Veldig mange mennesker skal velges inn i kommunestyrene, og noen av de kommunestyrene er større enn før, for de slår seg jo sammen. Ja. Men la oss si ca. 10 000 da skal sitte i kommunestyret og i verv. De må jo kunne mer om dette nå enn for 4-8 år siden. Ja, og jeg ser jo det som jeg er veldig glad for, det at jeg ser kommunene må virkelig begynne å ta tak i de utfordringene som er her. De merker nok en del av de endringene rett på kroppen, men de begynner også å se at, skjønne at her er ting vi kan ikke fortsette som før. Vi må bygge oss, vi må ta dette innover oss, vi må tenke gjennom det, planlegge for både utslippskutt og klimatilpassing i den prosessen som skal gå i årene som kommer. Og det synes jeg er utrolig spennende, og så håper jeg at dette blir et tema i valgkampen. Ja, hvordan får man til det? Ja, det vet jeg ikke. Nei, jeg prøver, enkelt svar på. Hadde vært et enkelt svar, så har sikkert mange gjort det. Det hadde vært vanskelig igjen. Så jeg håper at dette det med å, altså for dette handler om å sikre husene våre. Så vi hadde bildet her av vaskemaskiner med flomvannet som strømmer ut. Så det er jo et marerittscenarie. Og det er det det handler om. Det handler om å unngå den type marerittscenarie for folk flest. Det handler om at folk flest skal kunne leve, ha det bra, stabilt og ha det fint fremover. Og det er der vi prøver å gå inn og hjelpe det litt i hvert fall. Ja, og det er det også Kommunalbanken og Klimastiftelsen prøver å hjelpe til med ved å lage dette heftet som nå blir en slags, hva skal jeg si, et introduksjonshefte for de som ikke har jobbet med dette før. Og det synes jeg er det andre som er utrolig gledelige her. Altså, jeg har jo hatt en del kontakt med Finans Norge og sånn opp igjen de siste årene. Og den oppvåkningen jeg ser i finanssektoren, som virkelig, og det, disse oppvåkningene går selvfølgelig ikke uavhengig av det. Altså, det er utrolig gøy å se hvordan nå, som du sier, det med grønne sertifikater, grønne obligasjoner, alt sånt, virkelig begynner å ta en del av markedet. Det å tenke klimarisiko og investering er blitt minst like viktig nå som i andre risikoer. Det er utrolig spennende å følge med på. Så det er en prosess jeg gjerne er med på videre og samarbeider med folk om i årene som kommer. Ja, men du er jo høyt og lavt egentlig med dette temaet. Jeg prøver å være der hvor det er interesse for det jeg har å si. Ja, så da jeg ringte deg og spurte om du ville komme her i dag, da var du på en båt i Bangladesh. Ja, det var det. Men var du her. Så da sier jeg bare, vi skal rett og slett høre fra deg. Hva må kommunene planlegge for de neste årene? Hva er det man har i vente? Og da tenker jeg skal starte med en liten sånn, en slide som ingen kommer til å skjønne om ja før jeg begynner å snakke om den. Det er to sko. Bakgrunnen for de skoene her er at ungene mine løper orientering. Og i sommer 2018 så skulle min datter på 16 år til Kristiansand og løpe hovedløpet orientering. Og hvis du ser de gule skoene der, så er det noen pigger under. For vi i Oløp, vi liker godt feste når vi er i terrenget. Så da har vi pigger. Og så plutselig to uker før oløpet, så kommer det varsel. Piggforbud. Fare for gnister kan sette skogbrann. Altså, så tørt i Norge at pigger på sko skal sette skogbrann. Det skjer ikke. Nå er det selvfølgelig vær den ene enkelthendelsen her, og vi kan sammenligne tilbake i tid. Men samtidig, hvis vi begynner å ta dette inn, så måtte jeg selvfølgelig kjøpe de andre skoene, er det jeg glemte å si da, som var piggfrie. Men vi kan se at det er i litt større sammenheng. Det ble nevnt nettopp at vi har observert endringer i løpet av århundre. Her har vi da en graf som vi på Meteorinstitutt utarbeider. Ja, hver måned legger vi til litt mer informasjon her. Du starter tilbake, og normalen, nulllinja her, det er 1961 til 1990. Så det er liksom normalen vår, som er definert av Verdens meteorologiorganisasjon. Så om noen få år nå, så kommer vi med en ny normal. Da kommer alt til å se litt annerledes ut, men det er egentlig bare en streken som rykkes litt oppover. Men det vi ser er at temperaturen i Norge har steget med en sånn grad halvannen i løpet av det siste århundret. Og det er liksom klarsignalet. Samtidig så har vi satt nummer her på de fem varmeste og de fem kaldeste årene. Og da har jeg lyst til å starte med kulde. Sikkert en del som husker 2010. Herretiden her i 2010, så ville jeg hatt dobbelt boblejakke og komme inn hit og sagt, åh, så godt å komme inn. Da var det kaldt. Da knaket det når de gikk ute, og det var skikkelig. Og jeg fikk intervjuer etterpå. Skjer dette ofte? Nei, dette skjer ikke igjen. Så kommer november, og så skjer det samme igjen. 2010 var et ekstremt kaldt år. Ingen tvil. Det ligger her. Det er ikke nummerert engang. Så selv om vi ser på disse ekstreme kalde årene, så blir ikke det like kaldt som for eksempel 1915, som var et enda kaldere år.
Og så ser jeg også på grafen her at det enorme variasjoner fra år til år. Altså det ene året kan være kaldt, året etter kan være varmt. Der ligger været. Men samtidig så det den krypende endringen på denne gode graden. Og vi ser jo da at 2014, 2015 og de siste årene har vært blant det varmeste. Og 2018, den treffer faktisk sånn akkurat på den der endringen vi ser. Så 2018 i seg selv er ikke et eksepsjonelt år. Så om 10 år når jeg ser tilbake, så er jeg 2018, ja, det var ganske vanlig. 2018 var alt annet enn vanlig. Du hadde en kald vinter og en ekstremt varm sommer. Du hadde en sommer som spratt opp med en ny rekord, med skal si 1,5 grad til 2 grader over tidligere rekord. Det er så store endringer at det var en som jeg hørte holdt til foredrag om her, han sa at det var sånn at Ben Johnson kom og tok 100 meter rekorden med 2 tideler, fra 9,70 et eller annet til 9,50 et eller annet. Det er liksom det vi kan sammenligne med her. Og det er en god sammenligning. Jeg synes at noen sier at klima er dopa. Ja, i den settingen her. Det er ting som gjør med det. Nedbør. Det var jo da, som jeg sa, knusktørt på Sørlandet i august. Vi hadde hatt enormt tørke. Det var jo knapt nok nedbør fra mai til ut i slutten av juli. Så kom august, og vi dro til Sørlandet og gledet oss til Sørlandet i steiksol og vakkert. Vi hadde en dag ute på Bragdøya utenfor Kristiansand, hvor det bøtteregnet hele dagen. Og ikke minst så begynte det etter hvert å regne i Bergen. Og den høsten setter faktisk nedbørrekord i Bergen, og derfor har vi ikke strømkrise nå. Så det har vært et år med enorme svingninger. Men det ser nesten ut som jeg glemt å plotte inn 2018 på grafen her. Fordi hvis vi tar Norge som helhet over hele året, så kommer den inn på 99,9% av normalen. Nærmere normalen går det kan komme. Så det synes ikke når vi tar dette. Men når jeg har tatt ut sesonger, så har det synt det stort. Globalt så har vi denne endringen her. Og dette er jo de grafene som journalisten nettopp ikke ville vise, som jeg hele tiden kommer trekkende med. Og det er kjempebra at vi kan fortelle historien fra hver vår vinkel, fordi forskjellige fora trenger forskjellige historier. Men det vi kan se her, det er den globale temperaturen fra rundt 1890 og fremover til i dag. Og så skjer det et eller annet når du kommer rundt på 70-80-tallet. Jeg er født i 1971, og jeg sier at min normale verden er en verden som er i rask endring temperaturmessig. Hvis vi tar fra førindustriell tid og fram til nå, så har temperaturen steget med omtrent 1 grad globalt. Og hvis vi bare setter litt større historisk perspektiv, istid, det er ca. 5 grader kaldere enn i dag. Så vi har steget med ca. en femdels istid allerede. Det er det vi har steget med. Så dette er i klimasammenheng, altså for oss hverdag en gradsvariasjon, det er ingenting. I klimasammenheng så er 1 grad ekstremt. Og i de internasjonale klimaforhandlingene så snakkes det om 1,5 til 2 grader. Ja, hvis vi holder oss i 2 graderen, som er litt her, så har vi brukt opp halvparten allerede. Neste halvparten skal vi bruke på stoppendringen. For det kan vi se litt her. Dette er fra FNs klimapanel, og her har vi da definert framtida. Fordi framtida vår, vi setter opp store klimamodeller, og så begynner å regne på fremtiden. Men for å kunne regne på dette og kunne sammenligne, så har vi blitt enige om noen ulike fremtider vi skal regne på. For øyeblikket er det 4, neste rapport så blir det 6 ulike fremtider. Det varierer litt. Her har du da fra den røde som er øverst, som heter RCP85. Vi liker vanskelige forkortelser. Men tenk på det som bare business as usual. Dette er hvis vi ikke går inn med store endringer i det globale systemet på energi. For det handler om energi i bunn og grunn. Store endringer på energi. Og så har du den andre, den blå kurva, RCP26. Når jeg blir 100 år, så skal jeg feire. Da skal jeg feire nulldagen. Den dagen vi har null netto utslipp i verden. Skal vi klare 2-gradersmålet, så skal vi ha null netto utslipp i 2071. Da får vi bare sette oss ned og begynne å jobbe. Skal vi gå for Parisavtalen, som sier 1,5? Ja, da holder det at jeg blir 80 år for å feire nulldagen. 2050 skal være null. Det er den store utfordringen vi har på utslippssiden. Samtidig som disse utslippene må begrenses, hvis vi skal følge en av de lavere banene her, så må vi også begynne å tilpasse oss etter hver endring. Men før vi ser på det, kan vi se kort på
klimaendring, altså det betyr noe. RCP26, 2 grader, litt sånn lysoransje her. 8,5, da er det jo vi i nord som merker dette mest. Jo lenger nord i Norge, jo mer merker vi dette. Og du kommer både opp i 8 og 9 grader lokalt. Dette er globalt. Men utfordringen vi skal snakke om i dag er egentlig hva kommunen skal gjøre. Og det er utrolig lite kommunen kan gjøre på en global basis når det gjelder klimatilpassing. Kommunen trenger informasjon lokalt. Og der er mye av forskningen til Meteorologisk institutt i samarbeid med andre forskningsinstitusjoner i Norge. Vi går på hva kan vi gjøre for å ta dette store, vanskelige globale signalet, bryte det ned til informasjon som kommuner kan ta videre i sine planverk. Og da har vi to metoder som jeg bruker igjen med fine forkortelser her. Vi har den raske som går liksom fra den fargerike kloden og rett ned, som står ESD, og det står for statistisk. Da tar vi rett og slett bare statistikk. Vi tar dette globale været gir disse lokale effektene. Så kan man alltid kritisere metoden, og den skal må raffineres gang på gang og jobbes med. Men det liksom, vi klarer å finne en del mønstre vi kan ta tak i der. Dette gir oss en form for resultater, gir ofte statistiske resultater, gir noen andre variasjoner. Og så er en del andre situasjoner hvor du har bruk for mye mer detaljert informasjon. Ikke så viktig at du har hele statistiske bredden representert, men mye mer detaljert lokal informasjon. Da tar vi rett og slett og tar værvarslingsmodellen vår, og så gjør vi litt endring på den. Sier at det globale bildet rundt, det henter vi fra klimamodellen, mens været over Norge, det regner vi ut i modellen vår. Og så varsler vi været minutt for minutt inn i fremtiden. Dette tar rundt 6 måneder for 100 år med tungregning, så det tar litt tid. Tilsammen, og så blir ikke dette godt nok heller, for denne kommer det på 12 kilometer. Og de som har vært på Vestlandet, vi så noen flotte bilder fra Vestlandet nettopp, og vet at 12 kilometer der, da har det passert et par fjell og fjorder i mellomtida. Slik at vi må gå inn, og da gjør vi et samarbeid med NVE, og lagde en statistisk modell hvor vi rett og slett får lagt til topografien og får løst opp disse signalene ned på 1 kilometer. Og så kobler vi det, er det inne i sine hydrologiske modeller, eller vi kan gå sammen med biologer og kjøre inn i biologiske modeller og begynne å få kjørt ut mye mer detaljerte bilder. Men dette blir bare noen små snapshots av mulige fremtider. Så vi må sammenholde av ulike statistiske for å se dette er mulig fremtid vi har å stå overfor. Og så kommer vi og prøver å raffinere dette ned til for eksempel sånne grafer som det her, som nettopp ble vist som ting vi ikke kan engasjere med. Og det er jeg helt enig med. Dette vil ikke engasjere breddepublikum med. Men for oss som jobber litt med det, så sier dette masse. Dette sier at vi har hatt en stigning på, skal vi si, rundt en grad, det snakket jeg nettopp med. Og så har vi en fremtid på oppi en 5 graders oppvarming, hvis vi ender opp med RCP8-5. Med et usikkerhetsrom rundt. Og dette utsikkerhetsrommet må ikke føre til handlingslammet, så det må vi bare ta med som informasjon når vi tar risikovurderingene våre. Hvis vi derimot tar et mer moderat scenarie, RCP4-5, som er litt sånn midt på treet, så ender vi opp på rundt 2,5-3 grader i Norge. Og dette gir store utslag når vi går på effekter der ute. Hvordan vil snø, breer, biologi reagere på dette, så blir utslaget ganske stort. Kommer den videre nå? Der ja. På nedbør, jeg glemte å si det i sted, men vi har hatt, som ble nevnt her, allerede 18% økning i nedbør i løpet av det århundret som har gått. Og hvis vi går ender opp på det øvre scenariet, så vil det for Norge som helhet ende opp på rundt 18% økning i nedbør. Tilfeldig er det nok det samme. Hvis vi blir på det mer moderate scenariet, så er det rundt 4-5% økning. Og så er det det med sesong og områder av Norge blir jo ikke likt her. Det er en tendens til at de områdene som allerede er våte får mest økning. Men sånn som vi på Østlandet, risikoen for tørke som ble nevnt her, er nok sterkt til stede i fremtiden, hvis vi ser lokalt her på Østlandet. Kanskje 2018 vil nok stå frem som et ekstrem år, men det trenger ikke være så ekstrem for 2018 for å skape store problemer for samfunnet. Og så NVE gjør beregninger, her ser vi nå bare frem til midten av århundret, hvor vi har da to ulike scenarier.
antal dager med snø på bakken. Hvis du ender opp på det midtre scenariet, så vil jeg sånn, kutte en måned eller så, stort sett i Norge, 3 måneder eller opp på 2. Hvis du ender opp på det øvre scenariet, så blir det rast et par måneder, stort sett over hele. Og når vi vet at nå ligger vi på rundt 100 dager med skiføre, for eksempel i Nordmarka, så vil et par måneder kutt føre til at i hvert fall nedre delene av Nordmarka ikke vil ha stabilt skiføre hvert år. Og det er jo ting som folk vil merke på kroppen. Altså skiføre kanskje ikke nasjonalt kritisk, men for folkesjela vår så slår det hardt. Så er det da en litt sånn interessant tid. Jeg får et spørsmål, hvorfor er det ikke større utslag på Vestlandet? Og der er det jo ikke snø allerede, så vi kan ikke fjerne noe som ikke er der. Men dette gir et endret flommønster. Vi har i Norge, så er det de, det har vært tradisjonelt vært de store vårflommene som har vært flommen vi må ta hensyn til. Det de grønne prikkene her, der blir det mindre. Det de store. Og så har du da alle de blå prikkene, som er disse regndrevne flommene. Odda for et par år siden, det var regndrevet flom. Frida som tok nede Eiker, det var en regndrevet flom. Det er disse små og mellomstore vassdragene som virkelig kommer og kan skape problemer. Og de kan komme brått, og forhåpentligvis klarer vi å varsle dem, men uansett så kan det være veldig brått i forhold til å ta vare på ting. Og så er det en overskrift som hentet fra Teknisk Ukeblad. Flom koster nesten ingenting sammenlignet med dette. Selv i ekstremåret 1995, hvor det hadde Vestlofsen som gikk ned over Østlandet, så var det her som kostet mye penger. Overvann, lokalt drevet regn. Som jeg pleier å si, en kraftig regnbyg i Norge koster 500 milliarder. En halv milliard kan vi gjøre ganske mye forebygging for. Men så er det da å treffe på riktige steder der og gjøre de lure valgene i den prosessen. Men overvann, det er en av de tingene som vi virkelig jobber med. Og så sa jeg at vi fra Meteorologisk institutt, sammen med Bjerknessenteret og NVE, har laget nå Norsk Klimaservicesenter, der vi prøver å få samlet den beste klimakunnskapen i Norge inn i rapporter, men en tjukk rapport på noen hundre sider blir for tungt for type kommunal saksbehandler. Så vi har virkelig skrellet dette ned, så har vi laget en sak på 8 sider for hvert fylke, som jeg kaller en klimaprofil. Da går vi gjennom de viktigste utfordringene for det fylket, og hvor du kan finne mer informasjon om dette, slik at en saksbehandler kan bla opp, raskt finne ut hva er det jeg virkelig må ta hensyn til. En kommunal saksbehandler på Østlandet trenger ikke å tenke på store steinsprang, men derimot en saksbehandler i Lyngen i Troms må tenke på stort sett alt som er av utfordringer der ute. Og det står oppsummert i disse klimaprofilene, og gjort tilgjengelig. Og der har vi tatt hensyn til det øvre banen, RCP85, Business as usual, og det er for at det står i klimatilpassingsmeldingen, at det er den som skal legges til grunn. Da vil jeg si takk for meg, og så vil jeg minne at den beste klimatilpassingen er utslippskutt. Takk. Da kan du bare stå litt grann her. Det der burde stå overalt i alle kommuner i hele Norge, men det skal vi komme tilbake til, for Tine Sundtoft skal nemlig snakke litt etterpå om hvordan man kan kutte utslipp lokalt. Men det er to ting. Det er dyrt og dramatisk, vil jeg egentlig koke det ned til. Ja. Ja. Så dette dreier seg, dette blir en kjempekostnad egentlig, hvis man skal se på det bare som utgift. Det blir det, men det er da det gjelder å nå ta det inn. Altså, jeg synes København har gjort en kjempejobb her. De har laget en plan, overvannsplan for hele København by. Jeg tror det koster ca. 8 milliarder ut for alt, og så sa kommunen politikeren, ja, men da gjør vi det nå. Og så sier de, nei, ikke gjør det nå. Nå legger vi disse planene, så hver gang noen skal gjøre en endring i et område, hver gang noen skal bygge noe, hver gang noen skal ta tak i noe, så ligger dette som et krav. Da skal det bygges inn overvannsbed midt i gater, det skal gjøres de store grepene, slik at i løpet av en sånn 15-20-årsperiode så har de fått gjort alle disse grepene, uten at du stopper byen i 5 år. Nettopp. Så her gjelder det å tenke ut planen, og så er det utrolig mye, min erfaring har vært ute og fartet, utrolig mye som kan skje på planleggingssida. God planlegging, det er stikkordet til alle dere som jobber i kommunene som sitter i salen her. Ja. Rett og slett. Da kan jeg si tusen takk til deg.